Jeg heter Silje, og jeg er så heldig at jeg har fått lov til å være med og lage musikken til Forut sin barneaksjon. Og nå skal vi ta turen inn i Takt og Tone barnehage for å sjekke ut hvordan ungene der opplever nettopp det å være med på barneaksjonen. Bli med! Jeg tror de er i gang allerede. Hei! Hallo! Wow! Her var det mange fine unger. Tusen takk! Vet dere hva? Jeg lurer på hva dere heter, men kanskje vi kan gjøre det sånn at når jeg teller til tre, så sier alle navnet sitt sånn skikkelig høyt. Og 1, 2, 3! Signe! Og Gustav! Ha! Suala og monkey, monkey og suala. Så skjønn de er like, og min er mest brøda. Begge elsker blader, og gomle taget lang. Begge to er spretne, og like høyde sprang. Det kan det altså være å være med på Forut sin barneaksjon, så bli med dere også da vel!